Dette er del 2 av en videopresentasjon om relasjonsbygging i sosiale medier. I del 1 så ga vi en del tips og så på god praksis for relasjoner i sosiale medier som Twitter og Facebook og Google+. Vi så for eksempel på hvordan du kunne involvere brukerne, at du kunne overvåke faglige tema og så videre. Og i denne delen så skal vi gå videre og se på noen nye tips. Du vil stadig få nye følgere, for eksempel på Twitter. Da kan det være en idé å ønske dem velkommen og takk for at de vil følge deg. Når du får en ny følger på Twitter eller andre tjenester også, så blir du typisk varslet på e-post. Da kan du raskt klikke på vedkommende og følge tilbake. Det kan være lurt å legge inn en daglig rutine, sånn at de personene som følger deg raskt blir fulgt tilbake igjen, at du faktisk sjekker det opp da. Det er veldig enkelt å følge tilbake, men ikke følg blindt. Det kan være en del brukere du ikke har lyst å følge tilbake, for eksempel en del spam-brukere eller som misbruker Twitter. Så sjekk opp at det er en ekte person som er interessert i det samme du er interessert i. Du kan benytte sjansen med å sende en takk for at du følger oss melding. Her har du nemlig en direkte mulighet til å påvirke og informere andre om ditt tilbud eller det du er opptatt av. Men jeg spurte på Twitter om dette oppleves som irriterende. Jeg spurte rett og slett som vi ser nederst. Er det vanlig at virksomheter skriver en direkte melding med takk for at du følger oss på Twitter? Som vi ser, så er det som man kan tro er god praksis, viser seg faktisk å være noe som andre ikke setter særlig pris på. Og hvis man da opplever at folk trykker unfollow, som øverste personen her sier, så bør man jo unngå å gjøre den type ting. Og man lærer seg etter hvert hva som er kutyme på både Twitter og andre sosiale medier. Eneste måten å lære det på er å være med, delta, observere, se hva andre gjør, prøv seg fram, og rett og slett hvis man er i tvil, så spør. Et viktig poeng med sosiale medier er at de kan brukes til samtale og dialog, men ikke glem muligheten for å informere fra tid til annen. Her har vi skrevet en Twitter-melding der vi lister opp de fagene som er mest populære hos oss. Dette er ren informasjon, men samtidig blir det indirekte reklame for fagene. Vi får plutselig et svar, skryt, fra en person. Og det er gull verdt at noen skryter av oss. Den skryten kunne ha kommet av seg selv, men her ble det trigget av at vi først sendte ut en informasjonsmelding. Poenget er at alle som følger denne personen vil da se skrytet som kommer. I neste tilfelle så trenger vi en veileder i et fag, og vi spør rett og slett på Twitter, er det noen som kunne tenke seg å være veileder i faget? Samtidig så opplyser vi om populariteten i faget, så det blir informasjon implisitt markedsføring innbakt i meldingen da, mer eller mindre bevisst. Vi får faktisk ikke en veileder som følger denne Twitter-meldingen, men vi fikk noe enda bedre. Enda en student som vil ta faget, altså en ny kunde. Og ikke bare det, men vi fikk en kunde som faktisk spredde til alle sine Twitter-følgere at han eller hun nå er påmeldt faget. Er alt bare fryd og gammen i sosiale medier? Det er veldig viktig å håndtere negative tilbakemeldinger på en god måte. Her er eksempel der vi får to sinte henvendelser, og det skjer dessverre, kan man si, i full offentlighet. Alle som følger avsenderen ser nemlig Twitter-meldinger som avsenderen sender ut. Og når vi svarer, så ser alle våre følgere den svar-Twitter-meldingen som vi svarer tilbake med. Derfor må man være varsom med det man sier. La oss først se på hvorfor ble de her to personene sint. Den første personen er sint fordi vi har sendt en direkte melding til vedkommende. Når personen følte oss, så takket vi for følge og opplyst samtidig om hva slags fag vi tilbyr. Det vi så eksempel på nå nettopp, at kanskje ikke var så smart å gjøre, men det var ikke derfor han var sint. Personen var sint fordi at vi ikke følte vedkommende tilbake igjen. Dermed så fikk ikke personen til å sende oss en direkte melding, en såkalt DM. Twitter krever nemlig at den du vil sende til, følger deg først.
Dette er en sikkerhetsmekanisme for å unngå direkte kontakt uten at det er etablert en relasjon. Hvorfor har vi ikke fulgt de personene da? Det burde vi jo selvfølgelig ha gjort. Ja, for å være helt ærlig, det var en glipp fra våre sider. Men for å være enda mer ærlig, vi manglet faktisk innsikt i virkemåten til Twitter. Vi startet nemlig med Twitter og fulgte mange personer, faktisk Hummer og Kanari, sommeren 2010. Dette tror jeg er en vanlig brukt strategi. Målet er å få veldig mange til å følge oss tilbake igjen. Problemet er bare at alle som vi fulgte etter, ikke var interessert i å følge IT-fag. Datainteresserte var interessert i å følge IT-fag, men ikke Hummer og Kanari, som vi fulgte. Dermed så nådde vi et tak på 2000 brukere, og da sa Twitter stopp. Du får nemlig ikke følge flere før det er et visst antall som følger deg tilbake igjen. Så vi fulgte folk for raskt sammenlignet med antall som fulgte oss tilbake igjen. Da kan man enten bare vente på å få flere følgere, eller så kan man gå og avfølge noen av de som man ser at ikke følger seg tilbake igjen. Vi hadde uansett nådd taket på 2000, og var ikke engang klar over at det var et sånt tak. Dette er eksempel på at manglende forståelse for virkemåten til en sentral tjeneste, her Twitter, slår negativt ut. I tillegg så var oppgaven med å følge personer delegert ut til noen andre i organisasjonen. En person hos oss fulgte etter Twitter-brukere, mens en annen, og det var vel meg, satt og skrev Twitter-meldinger. En midlertidig moral kan være at arbeidsdeling går an, men det krever koordinering og opplæring og felles forståelse for virkemåten av verktøyet. La oss gå tilbake til det originale problemet og tenke og se på hvordan vi kan løse denne situasjonen da. Det finnes flere måter å håndtere et sånt problem på. For det første kan man tenke at vi unngår å svare, og så håper vi at det ikke kommer flere sånne forespørsler. Et alternativ er å svare arrogant. Vi får ikke følge flere av Twitter, så du må ikke klage på oss. Det er Twitter sin feil. Det å være arrogant eller belærende i sosiale medier viser seg veldig sjelden å være smart. Så det bør man unngå. Kanskje bedre er det å legge seg flat og svare med en direkte melding og si «Beklager, vi hadde glipp i våre rutiner. Vi vil selvsagt følge deg». Vi i denne situasjonen så la vi oss flat offentlig, og vi sendte en offentlig svarmelding til vedkommende og svart «Glipp i våre rutiner, beklager». Og så kom vi samtidig med tilbud. Spør om det du lurer på. Send direktemelding eller e-post til, og så oppgav vi en e-postadresse. Og så sa vi også at selv om fristen er gått ut, så er det fortsatt mulig å melde seg på for deg. Det som da skjer, det er at man går inn i en konstruktiv dialog, eller inviterer i hvert fall til en konstruktiv dialog. La oss se dialogen videre, sånn som den utartet seg. Personen spurte, hvilket fag hører layout med CSS under? Jeg kunne tenkt meg å oppdatere meg på CSS HTML5. Er webdesign eller publisering på internett mest aktuelle? Og så svarer vi at litt faglig hva som er lurt å ta, og da svarer vi ikke bare helt blindt, men først så forhører vi oss internt med aktuelle faglærer, de som har kunnskap på det, sånn at det blir et korrekt svar. Og så er vi sikre på at dette er et svar vi kan stå inne for. Og så sier vi også at det er for kort å sende en sånn type informasjon på Twitter, så send oss gjerne e-postadressen din, så skal du få en lengre forklaring fra faglærer direkte om hva slags fag du, eller hva du kan forvente å få i de to fagene. Da svarer personen OK, mailadressen min er, og så kan vi sende e-post til vedkommende. Denne delen av kommunikasjonen, den er privat, den er som direkte melding, men den kunne ha vært offentlig, og første startmeldingen vår var også offentlig. Videre så spurte vedkommende, hvordan fungerer det hvis man har lyst til å ta to fag, men begge har eksamen på samme dato? Så svarer vi, det er dessverre et problem at eksamenstidspunkt er fastspikret. Og så svarer personen til slutt, ok, så bra. Da har jeg kjøpt tre fag, så får jeg heller ta den ene eksamenen senere, siden to fag kolliderer. Hva er det her for noe?
Vi begynte med en situasjon der vi fikk en klage. Hadde kanskje meldt meg på hvis dere hadde follow tilbake. Og så ender vi opp med OK, så bra. Da har jeg kjøpt tre fag. Dette, det er dialog, og dette, det er sosiale medier i praksis. Som det kan være. Er du enig i at dette er eksempel på god relasjonsbygging? Vi bruker kanskje 20 minutter på den dialogen totalt sett hvis man adderer opp meldingene og innsatsen som skulle til for å skrive og formulere seg. De 20 minutterne resulterte i tre fagkjøp, men det var mye mer verdifullt enn som så. For kanskje har vi nå fått en langvarig fornøyd kunde, og det er verdt mer enn bare tre enkelt salg. Og i den grad dette foregår i offentlighet, så kan det være gull verdt. La oss nå se på et viktig aspekt som det er fort å overse eller glemme bort. Integrer gjerne tjenester med hverandre, men gjør det med måte og på en koordinert måte. Et viktig mål med bruk av sosiale medier er å få økt trafikk på den primære websida. Ikke det eneste målet, men ofte et viktig mål. Her er hjemmesida til itfaghist.no. Det er jo der vi selger fagene våre. Men legg merke til boksen i margen der Twitter-strømmen til brukeren IT-fag er integrert. Dette er et forsøk på å gjøre hjemmesiden mer levende og moderne. Det er veldig enkelt å få til den type utseende ved hjelp av et lite JavaScript. Det ligger gratis på nettet og er raskt å legge til hvis man bare vet at det er mulig. Men her må vi være veldig oppmerksom. Vi bør tenke over hva det er vi skriver på Twitter, fordi at de Twitter-meldingene vi skriver vises jo i boksen her. Det kan mildt sagt dukke opp mye rart i en sånn boks. Hva om du svarer en person helt kort på Twitter «Nei, du tar feil!» Eller at du svarer på et spørsmål du får «Hehe, den var god, smiley!» Da vil disse utsagnene stå på hjemmesiden din, og besøkende som ikke har noe forhold til Twitter vil lure veldig på hva i all verden det her er for noe. Vi er nå kommet fram til en oppsummering. Bruk sosiale medier. Bruk dem godt. Forstå hva de går ut på. Snakk med andre. Din virksomhet kan komme nær kunden på en ny måte. Fornøyde kunder styrker omdømme og merkevaren. Twitter og Facebook er sentral i merkevarebygging og relasjonsbygging, og derfor er de så masse brukt. Men også andre tjenester som blogg og Google Plus og kanskje nye kommende sosiale nettverk vil være vel så relevant. Vi opplever noen fenomen i sosiale medier som kan være veldig positiv, men som også er utfordrende. For eksempel, så øk gjennomsiktigheten. Virksomheter oppleves å ha flate strukturer i sosiale medier, og det betyr at brukerne snakker direkte med virksomheten. Brukere veger seg ikke for å klage åpenlyst. Ansatte får automatisk et stort ansvar, fordi deres ytringer og adferd blir tatt til inntekt for virksomheten. Det som sies blir lett spredd, særlig negative ting. Og det er viktig å drive opplæring av ansatte med tanke på bevisstgjøring og omdømme. Og jeg vil si det er særdeles viktig å ha en plan for hvem som håndterer krisen hvis den inntreff. Kommunikasjon, deling, dialog og involvering er viktige buzzwords som man må forstå. Det går ikke an å lese seg til dem. Forståelse kommer gjennom bruk. Derfor er min oppfordring. Vær aktiv. Samtal med andre. Prøv og feil. Lytt og lær. Vær litt uformell. Det er den beste måten å bli skikkelig god på. Og så kan du gjerne spe på med teori og lære andre å se på eksempler på det som er gjort. Det er etter hvert skrevet en god del om sosiale medier. Lykke til med relasjonsbygging. Håper at dette var til inspirasjon og kun var nyttig for deg og din virksomhet.